Landsmøte, gode venner. Takk for innledningen, Kjersti. Du sa det. Organisasjonsdebatten er viktig. Jeg vil legge til at ord er makt, og det er viktig hva vi skriver og hva vi uttaler om vår organisasjon. Derfor har Aust- og Vest-Agder, Telemark og Vestfold fremmet et forslag om å stryke linjene 11-37 i forslaget til organisasjonsuttalelsen. Vi vil erstatte disse punktene med det som er, har vært og skal være Arbeiderpartiets verdier, frihet, likhet og solidaritet. Vi ber redaksjonskomiteen om å skrive inn disse verdiene i de ovennevnte linjene. Våre grunnverdier kan ikke og bør ikke bli forsøkt erstattet av andre begreper. Kjære landsmøte, vi mener at en slik erstatning ikke lenger vil uttrykke kjerneverdiene i vår organisasjon, og det til fordel for enkle og kanskje mer målbare verdier. Gode venner, vi er en stor organisasjon, en betydningsfull og historisk bevegelse, ikke en bedrift, og det må synes i vår organisasjonsuttalelse. Frihet, likhet og solidaritet kan ikke erstattes av profesjonalitet, respektfull og raus. Frihet for mennesket, like muligheter for alle og solidaritet med hverandre er Arbeiderpartiet og vår bevegelses ryggrad. Profesjonalitet, respekt og raushet vil være en naturlig følge av disse verdiene, men bør ikke ta deres plass. Vi er bekymret for at disse nye begrepene i organisasjonsuttalelsen vår, at vi risikerer å miste noe på veien. Det kan bidra til å vanne ut vår historie, vår plattform og vår identitet, i hvert fall på papiret. Når det er sagt, gode venner, så gleder jeg meg til valgkamp. Jeg gleder meg til å møte folket sammen med dere med et sterkt partiprogram og en sterk organisasjon. Vi skal sende Høyre og FRP ut av regjeringslokalene, og så skal Jonas Gahr Støre rett inn. Sammen skal vi vinne valget. Takk for meg.